Ser jeg. Til en øde øy tar du med? Mat. Norges morsomste er? Vegard Harm. Hvilket TV-program skulle du ønske du var programleder for? Oi. God morgen, Norge. Hvilken artist hører du mest på nå? Sigrid. Favoritttidsfordriv? Instagram. På Netflix ser du på? Queer Eye. Du kan kun spise én matrett resten av livet. Hva blir det? Havregrøt. Beskriv deg selv med ett ord. Lidenskapelig. Hvilket land eller by drømmer du om å besøke? Maldivene.